lederen Kjetil Hamansen. Hvordan vil du oppsummere det her? Surt da. Vi hadde virkelig gledet oss til oss. Vi skulle imponere masse publikum som kom, og så skulle vi endelig klare å snu det her. Det god treningsuke og ja, helt greit treningsoppgave. Så det hjertelig skuffet oss. Jeg ser det eneste toppen vi møter. Ja, det vises ikke, altså vi er så nært. Det er så nært hver gang nå at det blir rett og slett lame. Hva er det som gjør at dere ikke... Nei, altså, jeg tror fortsatt det går litt på rutine. Det er folk der som jeg har spilt med, som jeg opplegger med Valeri, det er jo en som har spilt i mange, mange år. Og de guttene her, de er veldig unge, men det, vi har talenter, vi har noe å bygge på, men skal vi holde oss i divisjon, så må vi begynne å skjerpe oss litt, og ja, vi må rett og slett begynne å skjerpe oss. Dere har Arslette i deres første sesong i første divisjon, og dere ligger på bunnen av tabellen. Ja, vi ligger på bunnen av tabellen, men vi ligger ikke på nedrykksplass sånn sett på rankingen. Så at, men Arsje er jo ikke et lag vi egentlig skal ta, sånn som det ser ut nå. Det er Kristiansand vi skal konsentrere oss om, og Kristiansand vil jeg si. Nå får vi en ny spiller dit, og jeg spilte meg på Tromsø, og en ny kant. Så vi kommer inn på laget og gjør litt rutine. Det er en rutin vi trenger for å snu de her kampene. Det skal bli artig. 14 dager er han klar, og det er han klar mot det på ene kampen mot Kristiansand. Så Øksil-publikummet, de får førstedivisjonskamper neste år også? Vi går for det. Det er det vi trener for nå. Vi prøver å trene knallhardt, litt hardere enn det vi har gjort. Så jeg håper absolutt vi kan ha to førstedivisjonslag i Øksil neste år. Hva gjør dere nå for å... Skal du nå det målet? Ja, vi må bare trene hardere. Det er det vi må gjøre. Litt bedre oppnått på trening og ja, gå litt mer i det. Nå får vi den rutinen vi trenger for å få, og så klarer vi det nå. Så vi er en mye bedre sesong nesten. Da har de første divisjon på det.